Hei, i dag er det tidlig tirsdag morgen, og i går ble det påminnet at jeg hadde jo ikke laget søndagsvideoen som skulle vært ute 18. februar. Så nå skal jeg vise deg en liten oppdatering om hvorfor jeg ikke lagde video på søndag. Jeg har vært opptatt med å lage en ny video, hvordan du syr sammen stripe, og der ser du teppet bak meg. Her er det tomt på den veggen, der hang det et stort teppe som jeg sendte inn til quilting. Og så har det vært masse rydding og omorganisering, og ikke ferdig med ryddinga, og nå skal du få se hvordan det ser ut. Vi har ommøblert litt i stova vår, og da har TV-benken kommet opp igjen på syrommet. Den er full i vatt. Dunken med rester står i kroken som vanlig. Jeg har flyttet litt på sybordet. Sykkelen er kommet inn igjen her, jeg vet ikke helt hvor den skal stå. Og her er det masse greier rundt omkring. Så her har jeg litt å gjøre før jeg skal sette i gang og sy, men jeg har et bittelite prosjekt som jeg har lyst til å komme i gang med, og håper endelig at jeg får sydd litt i dag. Jeg hadde egentlig lyst til å vise deg det her, fordi at det er gjerne lett sånn at på videoene alt er så ryddig og ordentlig, og alt er på stell, sant? Men så ser du det at av og til når jeg er sånn i mellomprosjekt, så er det litt kaos. Og jeg for min del, jeg liker kaos godt fordi at jeg får muligheten til å rydde, og det kjekkeste jeg vet det er å rydde. Et tips til deg som føler at du kanskje har litt mye, og du har kanskje lyst til å kjøpe noe nytt, men så er det det at det er overfylt på syrommet. Jeg anbefaler deg, finn fram en bærepose, ta en god runde på syrommet og se hva er det egentlig du ikke kommer til å bruke. Det kan være ting som har høy kvalitet og god bruksverdi, men du vet at du kommer ikke til å bruke det, og jeg er helt sikker på at nærmeste skole eller SFO eller bruktbutikk vil være kjempeglad for å få en pose med hobbyting fra deg. Ønsker deg en fin dag, og så håper jeg at jeg har noe å vise på søndag. Og du, kikk innom den nye videoen min med stripeteknikk.